stopper den, altså den sender bare rundt, altså handler den over hindret, for kun sånn klarer du å rotere deg mens du fortsetter å gå fremover. Ja, jeg skjønner hva du mener, men jeg klarer liksom ikke å komme av. Ja, men det ble jo veldig bra når du tok bare den. Ja. Så jeg satte kundene opp det bare herfra et par ganger. Ja. Prøv å fullføre, siden du sa selv at det med armer er litt utfordringa. Ja. Det blir litt rart. Det blir litt tid på farten. Ja, det går bra. Da starter du bare herfra. Men ta en veke forfra, sånn at du ikke har med på feil siden. Sånn. Opp! Rundt! Fra! Mikk! Ja. Bra. Det blir allikevel nå fortsatt litt sånn, ja. Og så går du. Så prøv å ikke rygge. Tenk på det. Når han satser, så skal du helst allerede være på baksida her. Ja, og da må du bare vri deg med. Ja, men da bare prøve seg igjen. Foreldre, eller?